President, to poenger i debatten. For det første det mer konkrete som gjelder den gamle krigsskolen som representanten Wold var inne på i sitt innlegg. Noen har antydet på hvilke betingelser man skal overføre Tollbugaten 10 til denne stiftelsen som også har penger på bok gjennom private innsamlinger. Sånn sett kunne være fristen allerede nå å bevilge fra flertallets side et spesielt beløp, men det tror jeg vi skal overlate til Forsvarsbygg og Forsvarsdepartementet og avklare de nærmere betingelsene for overdragelse. Men for å si det slik, jeg tror vi også har forståelse for at når man tar over et rokokkopalé fra 1600-1700-tallet, det blir fornyet, under en senere eier, så er det også et vedlikeholdsetterslep som jeg tror må reflekteres, fordi man også blir kvitt en byrde ved de forsømmelser som nå kommer til syne. For øvrig så kan jo også det forfallet som har vært der være et eksempel på det som kan sies å være en stille innsparing, og det bringer meg over på den såkalte avbyråkratiserings- og effektiviseringskuttene. Det er meget velkomment for organisasjoner som er vant til å disponere særlig mer. Da kan det bli fettavleiringer som har gått av å få et, skal vi si, en underkompensasjon ved de enkelte årsbudsjettene. Men det er ikke noe som kan være en varig reform. Fordi på et eller annet tidspunkt så må man si hva som er prioriteringen. Ellers så vil man finne ut at den såkalte effektiviseringen vil være å ikke vedlikeholde og skyve ting foran seg, selv om man på papiret sparer det som forslagsstillerne har sett for seg. Så vil jeg til slutt si at det var et innlegg som gledet meg veldig, og det var representanten Kolberg. Selv om formen var rettet mot meg, så var det jo nettopp det engasjementet for EØS-avtalen jeg etterlyst. Men det Arbeiderpartiet trenger, det er en grense oppgang i forhold til sine dubiøse samarbeidspartnere i denne sammenheng, når det gjelder EØS, SV og Senterpartiet. Og hvis man da hører særlig representanten Navarsete, og hvis man også tar seg bryet og ubehaget, vil jeg si, med å lese Senterpartiets særmerknader, ja, de er ikke mer sære enn at de ofte står sammen med SV, så har det slått meg noen ganger at når jeg leser og hører representanten Navarsete, blant annet senest her i dag, som også representanten Elvenes var inne på, om hvor uvelkommen alliert tilstedeværelse i Nord-Norge er, så slår det meg at representanten Navarsete ofte er SV i nynorsk utgave.